Smørfjord er en liten bygd langs veien mot Nordkapp. Det er her du finner Sjøsamisk Tun. Tunet er en rekonstruksjon av en sjøsamisk bosetning. Slik som den var for omtrent 100 år siden. Torvgammer, fjæresjå, båter, med mere. Velkommen hit for å se Bores Boatin. Thank you.
I kiosken kan du köpa förfriskningar. Och souvenirer, lokal husflid, böcker och CD:er. Och finna information om sjösamen. Kulturen deras, historien och vem de är. Igen, välkommen in, Boris Boachtin. Sjøsamisk Tun ble bygd av lokale entusiaster og vokser fremdeles inn I fremtiden.